Han er vår hjelper. Så jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Are you a Christian? Er du en kristen? Or are you a worshipper? Eller er du en tilbeder? Are you a Christian? Er du en kristen? Or a worshipper? Eller en tilbeder? I was reading through this passage of the scriptures last week. Jeg leste gjennom dette skriftstedet i forrige uke. And it was, I was seeing something in it, I was like, God, I need to like check myself again. Og jeg så noe i det, og jeg tenkte, å Gud, jeg måtte sjekke meg. The passage we all know. Det et skriftsted vi alle kjenner til. Probably we read so many times. Jeg leste det så mange ganger. Let's open to John 12. La oss åpne til Johannes 12.
I'll just read here. 6 days before the Passover, Jesus arrived at Bethany, where Lazarus lived, whom Jesus has raised from dead. Here, a dinner was given in Jesus' honor. Martha said, while Lazarus was among those reclining at the table with him, then Mary took about a pint of pure nard, it's an expensive perfume. She poured it on Jesus' feet and wiped his feet with her hair. And the house was filled with fragrance of the perfume. And the house was, verse 4, but one of his disciples, Judas Iscariot, who was later to betray him, objected, why wasn't this perfume sold and the money given to the poor? It was worth a year's wages. He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief, as a keeper of the money bag, he used to help himself to what was put in it. Then Jesus said, leave her alone. It was intended that she should save this perfume for the day of my burial. You will always have the poor with you, but you will not always have me. Johannes 12:1-8. 6 dager før påske kom Jesus til Betania, der Lazarus bodde, han som Jesus hadde vekket opp fra de døde. Der ble det holdt et festmåltid for ham. Martha vartet opp, og Lazarus var blant dem som lå til bords sammen med ham. Da kom Maria med et pund ekte kostbar nardussalve, og med den salvet hun Jesu føtter og tørket dem med håret sitt. Hele huset ble fylt av duften. Da sa Judas Iskariot, en av disiplene, han som siden forrådte ham, hvorfor ble ikke denne salven solgt for 300 denarer og pengene gitt til de fattige? Dette sa han ikke fordi han hadde omsorg for de fattige, men fordi han var en tyv. Det var han som hadde pengekassen, og han pleide å ta det som ble lagt inn. Men Jesus sa, la henne være. Hun har spart salven til den dagen jeg skal begraves. De fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid. Det minnte meg om når jeg vokste opp som en kristen. Etter jeg ga livet mitt til Kristus, og så spurte jeg spørsmålet, hva skjer neste? Okay, you've given your life to Christ. What next? Okay, du har gitt livet til Kristus. Hva skjer nå? How do I live it? Hvordan lever jeg det? And that really, really made me to really hunger. I really want to do this work right. Og det fikk meg til å hungre og ville gjøre dette riktig. Because so many times we've seen people that like gone ahead. For det er så mange ganger vi ser folk som har gått foran. And along the wayside they're falling. Og langs veien så har de falt. And sometimes it's scary, you know. Og noen ganger det skremmende. But one thing I will keep doing, myself and my husband. En ting jeg og mannen min vil fortsette å gjøre. That God has taught us. Som Herren har lært oss. We change the pictures. Vi forandrer bildene vi ser. Because when you begin to look at the lives of Christians, strong, famous Christians that are falling. Fordi når du begynner å se på livet til sterke kristne som har falt, there's that tendency that you get so scared, negative fear comes in. Så er det en stor sjanse for at du blir redd, at en negativ frykt kommer inn. But then there are people that have stood the test of faith. They have stand their ground and they have made it to the end. Men så er det mennesker som har stått i troen og klart seg å komme til slutten. There was a time there was, it was about marriages, they were just divorced. I was like, there's a strong spirit of divorce. Det var en gang det var mye skilsmisse. Etter skilsmisse. And suddenly, that morning, it was so sad in my heart. I said, Lord, what is happening? Why this shouldn't be? Og den morgenen så var jeg så trist i hjertet mitt, og jeg spurte Herren, hvorfor det sånn? Det burde ikke være det. Those things don't bring glory to God. Fordi de tingene bringer ikke ære til Gud. And suddenly, that's it, the next day. Og så plutselig, neste dag. There was a picture of a couple, strong, famous Christian that had been married for over 40 years or something. Så var det bilde av to kristne som hadde vært gift i over 40 år. And suddenly it was like, Lord, you change what you see. Og så var det som om Herren sa for andre, hva du ser. But I would say, what are you seeing? Hva det du ser? What you see. What you see. Hva du ser. Will become what you begin to think of. Vil bli det du begynner å tenke på. And what you think
og hva du tenker. There's a saying that says thoughts is the father of actions. Det er et ordtak som sier at tankene, det er faren til handlingene. Have you seen people they just say, oh, they just did it, I didn't think about it. Har du hørt folk si, bare gjorde det, tenkte ikke over det. The thought was there. Tanken var der. Probably just in a short time. Kanskje bare i et kort øyeblikk. But they didn't attack it, they didn't take care of that thought. Men de tok ikke av seg den tanken. Until it becomes an action. Før den ble en handling. Change what you see. Forandre hva du ser. As I was reading through this verse of the scripture, og når jeg leste gjennom dette skriftstedet, the word that came to my spirit was, ordet som kom til meg var, who are you around Jesus? Hvem er du rundt Jesus? If you look at the old character, Martha, Mary, Lazarus, Judas, Iscariot, they were people that really loved Jesus. Hvis du ser på alle menneskene, Maria, Lazarus, and I believe they have given their hearts to Christ. Så elsker de alle Jesus, og jeg tror de hadde gitt sitt hjerte til ham. Do you agree with me? Er dere enige med meg? Because they walk with Christ. Fordi de vandrer med Kristus. And there you could find, still amongst those people, Martha was in the place of service. Og der kunne du finne at de tjener. Was it wrong to serve God? Var det feil å tjene Gud? To make food for Jesus. For å lage mat for Jesus? No, it was not. Nei. But yet we still see Lazarus sitting and listening to the master. Men likevel så ser vi Lazarus sitter og hører på mesteren. Hearing what he's saying. Han hører hva han sier. And yet we saw Mary. Og likevel så ser vi Maria. Worshiping. Som tilber. Jesus. Jesus. Mary was also part of those that cooked. Take note of that. Maria var også en av dem som lagde mat. Because you see, the food. Du sier maten. The KJV said the food, they were serving the food they had made. Der ble det holdt et festmåltid for ham. It wasn't just Martha that prepared his food. Det var ikke bare Martha som gjorde klart denne maten. But Martha's heart was more into just serving. Men Martas hjerte var mer inn i å bare tjene. It wasn't into listening, just spending time worshiping God. Det var ikke så mye på å bare høre etter og tilbe Gud. And Mary was there, in the midst of this, sitting at his feet and just worshiping him. Maria var midt i alt dette og bare satt med hans føtter og tilba ham. If you look at the, in Luke 10, we're not going to open to it. It was the same time as when Jesus went to Mary and Martha's house. Det står i Lukas 10, når Jesus gikk til Maria og Martas sitt hus. And what was Mary doing? Hva var det Maria gjorde? She sat at Jesus' feet. Hun satt ved Jesu føtter. And what does that tell us? Og hva forteller det oss? Mary was a worshipper. Maria var en tilbeder. And in my own words, I said she wasn't just a Christian. Og med mine egne ord, hun var ikke bare en kristen. She was a worshipper. Hun var en tilbeder. And in the midst, so when she poured a perfume, an expensive perfume. Når hun helte denne dyrebare parfymen. She was giving what cost her something. Så ga hun noe som kost henne noe. So the whole house was filled with this perfume. Hele huset ble fylt av denne duften. And in the midst of that, we have Judas. Og midt i alt dette så har vi Judas. The question in my head, in the midst of all this. Og spørsmålet i hodet mitt, midt i alt dette. How could someone still be able to lie? Hvordan kunne noen kunne lyve? When Jesus, in the presence of Jesus, it was like, Jesu nærvær. Does he not think that Jesus knows all these things, everything in his heart? Vet han ikke at Jesus vet og ser alt i hans hjerte? And that scared me. Og det skremte meg. And the question is, who are we, am I really around Jesus? Hvem er vi, og hvem er jeg virkelig, når vi er med Jesus? Am I just the one that is just busy trying to do things? Er jeg den som er travlt opptatt med å gjøre ting? Not really spending time to know him. Og virkelig ikke bruker tid til å bli kjent med han. Not listening to him. Ikke høre rett i. Or in the midst, am I just the one that wants to be known as a Christian? Eller er jeg den som vil bli kjent som en kristen? Or secretly, I'm having like a contract with the enemy. Men, A
contract. Så har jeg en kontrakt med fienden. Because when you say Jesus is the Lord of your life, og når du sier at Jesus er Herre I ditt liv, and you give him your heart, og du gir ham ditt hjerte, but there's a part you still keep secret that nobody knows. Så det en del du beholder som ingen vet om. And you are a Christian. Og du en kristen. And that really scares me. Og det skremmer meg. I was like, God, who am I? Og jeg var sånn, Gud, hvem jeg? Am I just a Christian? Jeg bare en kristen? Or a worshipper? Eller en tilbeder? Who is the worshipper? Hvem en tilbeder? If I may ask. Hvis jeg kan spørre. It's a new word. Who is a worshipper? Det ikke et nytt ord. Hvem en tilbeder? Is this somebody that just sings? Det noen som synger? Is this somebody that just dance? Noen som danser? Who is a worshipper? Hvem tilbeder? The one that gives his heart. I think a worshipper is a person who lives according to God's will. Jeg tror en tilbeder en som lever etter Guds vilje. That obeys God's, obeys God's word. Som adlyder Guds ord. His laws. Hans lover. Any other person who is a worshipper? I don't believe. Hvem en tilbeder? Noen som setter av tid. Amen. You know one thing, I learned something. Vet du hva, jeg lærte noe. When Jesus said, the first time he said, leave her, she has chosen the better part. Første gangen. Når Jesus sa til henne, la henne være alene, hun har valgt den bedre sti. He was talking about Mary. Han snakket om Maria. And here also he said, leave her alone. Og her også sier han, la henne være. Leave her alone. La henne være. A worshipper is a disciplined follower. En tilbeder en disiplinert følger. Who has truly pledged allegiance. Allegiance to be loyal, to be faithful. Som har bestemt seg for å være trofast. To God. Til Gud. And God alone. Og til Gud alene. When it's convenient. Når det passer seg. And when it's not. Og når det ikke gjør det. It's like a soldier. Det som en soldat. That's pledge allegiance to a country. Som har bestemt seg for å tjene landet sitt. Probably is going out with his wife. Maybe that's the only time they have to spend together. Kanskje han går ut sammen med kona, og det den eneste tiden de har sammen. And suddenly there is a call. Og så plutselig blir han rik. You have to leave now. Og han må dra. Immediately he turns back and says, sorry, sorry, I have to go. Med en gang så snur han seg og sier, unnskyld, men jeg må gå. That's how we should respond when God calls us. Det sånn vi burde svare når Gud kaller oss. That is a worshipper. Det en tilbeder. That is a worshipper. Det en tilbeder. And Christ was actually talking, said, there was something he said that. He said, you will always have a poor amongst, when Judas made a comment that the poor you will always have with you. Etter at Judas hadde sagt alt dette, så sa Jesus at de fattige har dere alltid hos dere. Ja. And he said, but you will not always have me. Men dere har ikke alltid meg. In a way he was actually talking to Judas. På en måte så snakket han til Judas. Because he knew the state of his heart. Fordi han visste tilstanden I hjertet hans. Why would Jesus still have a thief? Amongst his disciples. Hvorfor ville Jesus fortsatt ha en tyv iblant sine disipler? He didn't organize the deliverance ministry for him. Han organiserte ikke en forløselsestjeneste for ham. He didn't organize a prayer to say, let's lay hands on him. Han organiserte ikke en bønn, la oss legge hendene på ham. But Jesus still left him. Men Jesus lot ham fortsatt være, forlot ham. Because so many times. For så mange ganger. The fact that Jesus did not say anything does not mean he doesn't know about it. Grunnen til at Jesus ikke sier noe ikke fordi han ikke vet om det. But in his infinite grace and mercy. Men på grunn av hans uendelige nåde. It gives us a long road to repent. Så gir han oss en lang vei til å
omvend oss. And that was why I told you that I said you will not always have me. I was actually talking to Judas. Og det var derfor han sa, men dere vil ikke alltid ha meg. In a way. Judas, på en måte. Generally, he was going to die and go to heaven. He will not always be with us, but he's still with us, definitely. He knew Judas, if Judas does not repent, han visste at om Judas ikke omvendte seg, he was going to die without Christ. Så ville han dø uten Kristus. That was why I said, you will not always have me. Det er derfor han sa, men dere vil ikke alltid ha meg. Because so many times our choices takes Christ from us. Fordi så mange ganger så tar valgene våre Kristus vekk fra oss. What choices are we making daily in our lives? Hvilke valg er vi tar daglig i våre liv? Is that choice keeping Christ with us or sending Christ away from us? Gjør det valg. Sender det valg Jesus bort fra oss, eller gjør det så han er nær oss? Jesus will give us a good time to make changes in our lives. Jesus gir oss god tid til å forandre oss. Are you a Christian or a worshipper? Er du en kristen eller en tilbeder? And I was writing down something here. Jeg skrev ned noe her. You see, as a true worshipper, you will be criticized. Som en sann tilbeder, så vil du bli kritisert. By the same people who are supposed to be worshippers. Av de samme menneskene som også skal være tilbedere. Because Martha was supposed to be a worshipper too. She's a Christian. Fordi Martha skulle også være en tilbeder. Hun var en kristen. Judas is a Christian. Judas var en kristen. But he said, why are you wasting this? Hvorfor kaster du bort dette? Why are you wasting your precious gift on Jesus? Hvorfor kaster du bort din dyrbare skatt på Jesus? You will be criticized. Du vil bli kritisert. So as worshipper. Som en tilbeder. You cannot, you won't leave. Not that you cannot, you will not leave anyhow. Så vil du ikke leve hvordan som helst. Because when Mary went to pour that oil on Jesus. Fordi når Maria gikk og helte den olja på Jesus. Jesus said, leave her alone. It was intended. She was fulfilling purpose. Så sa Jesus, la henne være alene. La henne være. Hun gjør det hun skulle. You will not speak anyhow. Du vil ikke snakke hvordan som helst. You will not see things anyhow. Du vil ikke se på ting hvordan som helst. I wonder on the last day how many people will blame the devil. And the devil will say, I was not the one. I wasn't even there. Hvor mange ganger er det folk klandret djevelen, og han vil si, hvorfor meg, jeg var ikke engang der. But truly speaking, we blame so many things on the devil, but it's not the devil. Vi klandret djevelen med så mange ting, men i virkeligheten så er det ikke han. As a worshipper, som en tilbeder, you will live purposefully. Så vil du leve med hensikt. For Christians, you will live anyhow. Men som en kristen så vil du leve hvordan som helst. You will live anyhow. Så vil du leve hvordan som helst. As a worshipper, som en tilbeder, will invest your time. Så vil du investere tiden din. But as a Christian, men som en kristen, you will spend time. Så vil du bruke tid. And that was what Mary was doing. Og det var det Maria gjorde. She was, even though she was spending time because she wasn't doing the, she was doing the right thing at the wrong time. Hun gjorde de rette tingene på feil tidspunkt. She was spending time, not investing time. Hun brukte tid og ikke investerte tid. See, as a worshipper, you will always find the right purpose to do the right thing, even when it's hard. Som en tilbeder, så vil du alltid finne den rette hensikten til å gjøre den rette tingen, selv når det er vanskelig. But as a Christian, men som en kristen, you will find the right reason, så vil du finne den riktige grunnen, not to do the right thing, og ikke gjøre den riktige tingen. The first one, as a worshipper, den første, som en tilbeder, you will always find the right purpose to do the right thing. Så vil du alltid finne den riktige hensikten til å gjøre den riktige tingen. As a Christian, som en kristen, you find every right reason. Så vil du finne enhver riktig grunn, not to do the right thing. For å ikke gjøre den riktige tingen. Because it's not comfortable. Fordi det ikke er komfortabelt. No, it's not me. Det er ikke meg. It's too hard. Det er for vanskelig. If Christ, if God says you can, hvis Gud sier du kan, as a worshipper, you will say, I can. Som en tilbeder, så vil du si, jeg kan.
That's why I said we should sing that song prophetically. I have the victory. Det derfor jeg sa vi burde synge den sangen profetisk. Jeg har seieren. You remember the story of Elijah, when there was famine in Israel? Husker dere historien om Elijah, når det var sult? Ahab, King Ahab was the king at that time. Kong Ahab var kongen på den tiden. And the wife Jezebel og kona Jezebel was killing the prophets of God. Drepte Guds profeter. And in 1 Kings 18. I første kongebok, kapittel 18. God told Elijah, said, now get up, go to Ahab. Så sa Gud til Elijah, gå opp og gå til Ahab. And I will send rain to that land. Og jeg vil sende regn til det landet. Was it comfortable for Elijah to go? Var det komfortabelt for Elijah å gå? No. Nei. Because they were killing the prophets of God. Fordi de drepte Guds profeter. Or because they heard God's voice. Men fordi han hørte Guds stemme, he stood up and went. Så reiste han seg og dro. As a worshipper, som en tilbeder, when you obey God's word, når du adlyder Guds ord, he will protect you. Så vil han beskytte deg. We need not to be afraid. Du trenger ikke være redd. Because you're going in his name. Fordi du går i hans navn. And you're going in it by his word. Og du går inn i det ved hans ord. But as a Christian, men som en kristen, you will find every reason not to go. Så vil du finne en hver grunn til å ikke gå. Who are you? Hvem er du? Are you a Christian or a worshipper? Er du en kristen eller en tilbeder? A worshipper seeks to please God. En tilbeder søker å tilfredsstille Gud. A Christian will please every other person first. Men en kristen vil tilfredsstille alle andre før Gud. Have you ever thought about it? Har du tenkt på det? If God gives you something to do. Hvis Gud gir deg noe å gjøre. Oh, what will people think? That's the first thing that comes to mind. Så er det, hva vil folk tenke? What will people say? Hva vil folk si? Are you a worshipper? Er du en tilbeder? Mary went for the deeper relationship. She had a deeper relationship with God. She was not just a Christian, but she was a worshipper. Maria gikk lenger og hadde dypere forhold til Jesus. Hun var ikke bare en kristen, hun var en tilbeder. Worshipper will always put eternity in focus in everything they do. En tilbeder vil alltid putte evigheten i fokus i alt de gjør. If I do this. Hvis jeg gjør dette. If rapture comes now. Hvis if rapture comes now. Den siste dagen, opprykkelsen, kommer nå. Will I be raptured? Vil jeg bli opprykt? Nei, tatt opp. Vil jeg bli tatt opp? Amen. A worshipper puts its eternity into focus. En tilbeder setter evigheten i fokus. Judas did not. Judas gjorde ikke det. Despite the fact he was with Christ. Selv om han var med Kristus. Because if he had thought about it. Fordi om han hadde tenkt på det. He would have repented. Så ville han omvendt seg. Or he was after just the gain, the pleasure, the present pleasure he was getting from it. Men han gikk etter den nåværende tilfredsstillelsen han fikk av det. Didn't repent. Han omvendte seg ikke. Worshipper will always find time and opportunity to worship their maker. En tilbeder vil alltid finne tid og mulighet til å tilbe sin skaper. How are we taking God seriously? Hvordan er det vi tar Gud seriøst? How are we taking God seriously? Hvordan tar vi Gud seriøst? Well, Christians will always we find every good reason why they could not, and many times we become a spectator. Kristne finner alltid en grunn til at vi ikke kunne det, og vi blir ofte til. Vi ser ofte på. Even in the atmosphere of worship. Selv i atmosfæren av tilbedelse. Especially when you come to church. Spesielt når du kommer til menigheten. You can really see the difference. Så kan du se forskjellen. A worshipper, you don't need to say, close your eyes, lift your hands. They're already gone. Beder, så trenger du ikke til en tilbeder. Så trenger du ikke si, lukk øynene og løft hendene. De gjør det allerede. For a Christian, you have to be like, okay, wind up, wind up, wind up. Why? Men til en kristen, så må du liksom dra dem opp. Hvorfor? Because,
Because worship is supposed to be a lifestyle. Fordi å tilbe skal være en livsstil. If it is a lifestyle, your lifestyle. Hvis det en livsstil. It's something you will just normally flow as soon as you get into the presence of God. Så vil du bare flyte med dem en gang du kommer inn i Guds nærvær. Tiredness will not be an excuse. Å være sliten ikke en unnskyldning. I'm a testimony. Jeg et vitnesbyrd. So many times I come in tired and I have to, I'm here early, I have to take care of the children, take care of so many things. And honestly, I'm tired. Så mange ganger kom jeg inn her tidlig og ordner med så mange ting. Og hvis jeg enter her, Men med en gang jeg kommer hit, I'm in another atmosphere. Så jeg i en annen atmosfære. And by the time we finish worship, og når vi ferdig med å tilbe, I'm like, okay, where's the tiredness? I can't find it again. Hvor slitenheten? Jeg finner den ikke igjen. And just the tiredness, you can't stop me from worshiping my God. Slitenheten, du kan ikke stoppe meg fra å tilbe min Gud. A worshiper will wait eagerly, patiently to listen to the master's voice. En tilbeder vil vente tålmodig for å høre på mesterens stemme. For a Christian would always hurry out of his presence. Men en kristen vil alltid skynde seg ut av hans nærvær. Can you turn to someone, whether your neighbors, turn to someone and say, are you a Christian or are you a worshiper? Snu deg til noen og spør, du en tilbeder eller du en kristen? Because so many times God brings this world to us in this way. Fordi så mange ganger så bringer Gud sitt ord til oss på den måten. It's not to judge us. Det ikke for å dømme oss. It's to help us check ourselves. Men det for å hjelpe oss å sjekke oss selv. Where are we in God? Hvor vi i Gud? You know, when Adam and Eve were in the Garden of Eden. Når Adam og Eva var i Edens hage. And after they ate the fruits, whether it's apple, I don't know. Og etter at de spiste frukten, om det var eple eller noe annet. And the Bible said they saw that they were naked. Så de at de var nakne. And when God walked into the garden. Og når Gud gikk inn i hagen. And God said, where are you? Og så sa han, hvor du? It wasn't because God didn't know where they are. Det ikke fordi Gud ikke visste hvor de var. But he just wanted them to realize and see where they are for themselves. Men han ville at de skulle se og innse det for dem selv. Where are you? Hvor du? In your worship life with Christ. I ditt tilbedende liv med Kristus. Who am I around Christ? Hvem jeg rundt Kristus? Am I a worshiper? Jeg en tilbeder? Or I'm just a Christian? Eller jeg bare en kristen? Let's just be on our feet. La oss reise oss.